Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Nå har jeg akkurat filmet inn en Q&A-video, og den ligger ute på Void akkurat nå. Så gå nedenfor i linken og se den der før du ser den på YouTube. Jeg kommer til å legge den ut her også, men ikke før om 4 uker. Det fordi jeg har et samarbeid med Void, så jeg må prøve ut det. Men nå tenkte jeg å snakke med dere litt om planene fremover. Nå har jeg rigget opp setup her, skikkelig fett. Jeg har en monitor på toppen av kamera, Sony A7S'en filmer, og så har jeg GoPro Hero 10 nede her med mikken på, for å få lyden litt nærmere, og jeg føler meg sjukt proff. Jeg tenkte når jeg først har satt opp det utstyret her, så må jeg lage en video til. I dag er 21. januar 2022. Januar har snart ferdig, vi har snart en tolvtedel ferdig med 2022 allerede. Det er helt sprøtt, og hva er planene mine for i år? Jo, jeg har jo kjøpt meg en 2003-modell 200EXE, som dere har sett. Forrige video, der viste jeg frem sykkelen, prøvekjørte den litt sånn, og ja, dere fikk se sykkelen. Jeg synes den er utrolig morsom, og det er et veldig godt kjøp, så tusen takk til dere som var med på spleisen. Uten dere så hadde ikke det vært mulig. Og folk spør hele tiden, hva er planene dine med 200-en? Planene var først og fremst å lage en motocross-sykkel som jeg kunne bruke på banen her i Kaupanger. Fordi jeg hadde jo en YZ250 som jeg lånte fra Grårud, men jeg får ikke låne den lenger, så da må jeg ha noe eget. Så planen er å prøve ut den der. Senere så tenker jeg å lage en supermoto ut av den, for planen er også å selge 500-en. Og hvorfor skal jeg selge 500-en? Jo, fordi jeg har lyst til å kjøpe meg en veisykkel igjen. Og ja, jeg har lyst på MT-09 nok en gang. Men grunnen denne gangen er at det er en ny generasjon av MT-09. 2022 MT-09 er en helt annen MT enn den jeg hadde, som var en 2019-modell. Veldig mange som ikke liker den nye lykta, men jeg synes den ser grov ut. Og når du ser på alt som er nytt med sykkelen, så veier det opp for den lille lykta, altså. Det er en større motor, det er hele, er det ikke 50 kubikk mer eller sånt da? 40 eller 50 kubikk mer. Du har mer hester, du har mer moment, du har mer alt, mer elektronikk. Mer hjelpesystemer, du har liftkontroll, du har cornering ABS, ja, masse, you name it. Og jeg har sjukt lyst på en sånn igjen, og jeg savner nullen min så utrolig mye. Og Vilde, samboeren min, har også lyst til å være med på turer, noe som jeg skjønner, jeg har lyst til å ha med på tur også. Så må jeg kjøpe meg en tursykkel igjen da, det er ikke noe annet å gjøre. Og som dere kanskje skjønner også, så har ikke jeg mulighet eller råd til å ha en MT-09, en 500 og en 200. 500-en kommer jeg nok til å få en del for, så den kommer til å betale for mesteparten av MT-en. 200-en, den er såpass gammel at den taper seg ikke så mye i verdi, så den kommer jeg nok til å beholde en god stund. Jeg har i hvert fall planer om å få shine den opp og ha den som en second bike hele tiden, fordi jeg kommer garantert til å savne supermotorlivet og herjinga og wheelies og offroad og alt sånn. Så derfor er det perfekt å ha en sånn ved siden av MT-en. Så det er litt av planene fremover. Selge 500-en, det blir nok i mars-april, så hvis du er interessert i det, send meg en melding på Facebook eller Instagram eller whatever. Jeg tenker å selge den for rundt 115.000, litt usikker på prisen enda, men det blir rundt der. Etter jeg har solgt den, så kommer jeg til å kjøpe meg en ny sykkel. Jeg kommer ikke til å kjøpe MT-en først, tror jeg. Så selge 500-en, kjøpe ny, beholde 200-en, og yeah. Når sommeren kommer, så skal jeg og Vilde flytte opp. Vi skal flytte hjem til Halden. Hun er jo ikke fra Halden, hun er fra Gulen. Så hun var litt sånn, ei, må vi flytte så langt? Det kommer til å bli veldig rart for hun å flytte til andre siden av landet, men jeg har lyst til å flytte hjem. Så får vi se da, om vi får oss et fint sted å bo. Jeg vil gjerne ha med garasje, selvfølgelig. Hvis jeg skal ha sykler, så må jeg ha garasje. Da kan jeg lage masse videoer for dere, og vi må få oss noen jobber. Nå er jeg jo ferdig med bacheloren min. Jeg skrev bacheloroppgave i høst, før jul. Så nå har jeg bare et par valgfag som jeg må bestå før sommeren, og så er jeg ferdig med bachelor. Endelig, altså. Nå har jeg studert alt for lenge. Nå må jeg finne meg noe jobb også. Dere vet kanskje at jeg har et eget enkeltmannsforetak også. Det er jo det jeg driver YouTube, Twitch, alt sånn, går gjennom foretaket mitt. Så jeg har jo en jobb allerede, men det er ikke stort nok til å kalle det en fulltidsjobb enda. Så drømmen hadde selvfølgelig vært å kunne leve av det. Akkurat det her, å lage videoer, lage innhold til dere, det er jo det jeg liker mest å gjøre. Så vi får se, kanskje det går etter hvert. Per dags dato så er det ikke mulig å leve av akkurat det her, altså, det er ikke det. Og hvis dere ser på så langt, setter jeg veldig stor pris på om dere kan trykke på liker-knappen. Om dere ikke er abonnert, gjør gjerne det, og skru på varsler for når jeg legger ut nye videoer. Jeg setter stor pris på det. Jeg har lagt ut en god del videoer i siste som ikke folk har fått med seg. Jeg vet kanalen min har dabba litt av, og det er alltid sånn på vintersesongen uansett. Men jeg synes det er utrolig gøy med nye folk, og gamle folk, så vær snill,
gi meg litt eller annet støtte ved å vise, trykke på like-knappen, så ser jeg at dere faktisk liker det, det som jeg lager til dere. Jeg kommer til å svare på en god del spørsmål sånn, i den Q&A-videoen. Så igjen, trykk på linken nedenfor til Void for å se den allerede nå, eller så kommer den på YouTube om en 3-4 ukers tid. Det er bare å gå inn og se på kanalen min. Hvis den videoen her er litt gammel nå, så kan du bare se om den ligger ute. Det er en engelsk video. Og i den videoen så sier jeg også at jeg har lyst til å lage flere engelske videoer, for jeg har jo mange følgere fra utlandet, og de skjønner jo selvfølgelig ikke norsk. Problemet er at engelsken min blir meget dårlig på kamera. Det er helt flaut å høre på, og jeg synes det er flaut å lage. Så jeg må bare prøve å forbedre meg, og håper jo at det går an å lage mer engelske videoer. Så jeg håper dere også har lyst til å følge med på det, og hvis dere har lyst til å hate meg og mobbe meg for det, så please, go ahead, gå og se, gå og få dere en god skratt for dårlig engelsk. Men sånn er det nå. Men jeg kommer ikke til å lage alle videoer på engelsk, selvfølgelig. Det er jo norsk som er hovedspråket, og det er det kanalen bygger seg på. Videre på Instagram, det er jo veldig god vekst blant Instagrammerne om dagen. Det er Falken, Punch, Andres, alle gutta der kjører på. Problemet er at de legger ut masse bakhjul og herjing. Det har ikke jeg gjort på evigheter, ettersom Silly fikk en del problemer, og andre har fått problemer. Og jeg har ikke lyst til å miste lappen for å legge ut videoer og få likes. Jeg er litt sånn over det stadiet. Jeg har vært 18 år en gang. Jeg har også hatt utrolig gøy med bakhjul, og det er jo gøy. Men jeg har ikke lyst til å miste lappen og ødelegge så mye da. For hvis jeg mister lappen, så kan jeg ikke kjøre bil heller, sant? Og da kommer jeg meg ikke hjem fra Sogndal, og nei, det er ikke verdt det. Så ja, jeg kommer til å legge ut wheelies, men ikke på veien. Ikke sånn herjing, det har jeg ikke gjort på flere år nå heller. Jeg har jo blitt voksen, og jeg kommer til å legge ut masse på Instagram, men jeg synes fortsatt bilder er ganske fett, ass. Reels er det som gjelder, men jeg synes bilder er tøft. Så jeg håper, hvis du ikke følger meg allerede, gå gjerne inn på Instagram og følg meg. Jeg legger ut masse bilder og videoer, og ja, jeg setter stor pris på det. Så får vi bare se hvordan det går egentlig, og se utviklingen på Instagram. Jeg tenker jeg skal lage en 5K-vlogg med GoPro'en, og legge ut den også. Den kan du filme i 5,3K, det er helt sykt, den nye GoPro Hero 10 Black. Oi, oi, oi. Det er jo helt insane, så jeg tenker jeg skal filme en video og legge ut, så dere får se i full kvalitet. Jeg tror vi skal runde av der, det ble en liten sånn update, og så håper jeg du har en strålende fin dag videre. Husk, abonner, like og kommenter, jeg setter stor pris på det, og gjerne del. Så snakkes vi i en annen video, takk for at dere så på. Ha det bra!